Vi trodde vi fant trygg her, vi foreldre. Trygghet her, men det var ikke det for oss. Nå kommer det masse regn, da, men det er jo vanntett. Så det gikk helt fint i natt. This is Bano Rashid, filmed on Utøya Island enjoying summer camp. Only hours later, she would be killed along with 68 others. Her sister Lara would survive. Nordmenn har skjønt at det ikke handler om svart eller hvit, det handler om godt og ondt. Og dette var et ondt menneske uansett hvordan han ser ut. Gjennom masse, og så jeg går gjennom masse andre ting. Hun hadde lyst til å bli journalist, eller advokat, eller ja, jurist. Det fikk hun jo ikke blitt. Altså, vi har overlevd mye krig. Krig mellom Iran og Irak, Golfkrigen, andre Golfkrigen, og så opprør kurdere. Men for Lara, hun har ikke opplevd noe krig. Hun var bare tre og halvt år, eller fire år, da vi flyttet til Norge. Men nå i 2011, hun opplevd Utøya. Og til og med den grusomme opplevelsen, miste en nær familie dem. Hun var ikke bare store søster, beste venninne, store søster, veileder for henne. Vi fikk beskjed onsdag, og så fredag var første begravelse. Det var hun. Barnets begravelse, det var veldig fint symbol om multikulturisme, som var en imam og en kvinnelig prest, som de gikk sammen og begge seremoni. Det betyr at vi kan bo sammen og vi kan leve sammen. Vi aksepterer hverandre. Hver av oss kan bli stolt av sin ideologi eller sin kultur. Hun brant veldig for internasjonale konflikter, og Kurdistan og Palestina og slike spørsmål. Og så brant hun veldig for kvinnekampen. Og Gro Harlem Brundtland var jo en av hennes store forbilder. Da hun var liten, snakket hun om at Gro var den første kvinnelige statsministeren, og at hun skulle bli den første kvinnelige statsministeren med minoritetsbakgrunn. Og så skulle hun og Gro bli venner og henge sammen. On the day of the Utøya massacre, Bano met her political idol, Gro Harlem Brundtland. Brundtland got off the island before the attack. Men hva synes du om Gro kommer da? Jeg synes det er skikkelig kult. Det er liksom, alle bare, oi Gro. Og så vi snakker alltid om hva Gro har gjort for oss. Og for alle kvinner og alle, det er så kanskje sånn, ja, Gro og alle bestemødrene våre, det er derfor jeg står her nå, liksom. Og så bare er hun her, det er for sånn. Den er fra London, 6 måneder før, eller 7 måneder før hendelsen. Jeg var veldig glad i havesky og båt, båtliv og ønsket seg båt. Og den er på Nes og denne Oslofjorden også, med en venninne og deres båt. Skolen har laget monument. De har tatt et stein fra Utøya. Det er foran inngangen i skolen. De har laget den monumenten. Den er veldig fint. Og så sist på avslutning til tredje klasse, eller de som er ferdige med skolen. Vi ble invitert av rektor. Etter avslutning, alle de andre gikk inn til kantinen eller gymsalen til å få vitnemål og rose fra rektor. Og så
Jeg og Mustafa, jeg bestemte meg ikke å gå inn, og så Mustafa, skal vi gå inn? Nei, vi går ikke inn. Vi finner ikke Banu der. Banu er ikke der. Til å få, de roper ikke opp navnet til Banu. Og så Banu kommer ikke å gi oss klem. Vi måtte kjøre til graven hennes, og der satt jeg og grøt, og så fortalte henne hva jeg har opplevd nå, Banu. Du var ikke der. Alle de andre var der. Det er vanskelig å kjenne det alt. Og der borte. Vi kommer ikke å oppleve det som vi har planlagt. Jeg savner mamma.